Radioresepsjonen. I det hele tatt er jo resepsjonen stedet. På P3. Madcon med Liar i Radioresepsjonen. Velkommen skal du være, og velkommen til dere som sitter, altså sitter i gjenger. Det er mange som samler seg i gjenger for å høre Radioresepsjonen hver dag, og tar seg en pause mellom 10 og 12, selv om ja, det får ikke akkurat hjulet til samfunnet til å gå rundt når du tar den pausen, men det er hyggelig at dere er der i hvert fall uansett. Hei til dere. Og hei til deg, Bjarte Paul Tjøstheim. Hei, hei til deg, Steinar Sagen. Ja, du ser som vanlig smashing ut. Tusen takk for det. Har du gjort noen beauty-triks? Nei, ikke noen beauty-triks i dag. Jeg hadde litt gelé i håret før jeg gikk til jobb, men så snødde det jo på vei i dag. Ja. Så mitt hår ble fullt av snø, og frisyren la seg ganske flat. Ja. Det beklager jeg. Ja, du er ikke nybarbert i dag heller. Kanskje det gjør deg litt mer sexy enn du vanligvis pleier å være? Yes, tusen takk. Ja. Det er vel moss du bruker, er det ikke det? Nei, det er gelé. Altså. Ja, det skal bli så stivt, så må det nesten være moss, tenker jeg. Ja, okay. Fordi moss er, ja, det er nok moss du bruker. Det er ikke flaut å bruke moss, nei, men, Det kan være det mus, men det står gelé på tuben. Ok, kanskje ja, skriver feil. Det kan være. Ja, det står egentlig mus og sier gelé. Kanskje du har kjøpt en B-vare som du har fått litt billigere, fordi de skrev gelé på musflasken. Ok, ok, jeg har kjøpt en billig vare. Ja. Tydeligvis. Du skal være veldig forsiktig med å kjøpe billige hårprodukter, pluss så faller håret ditt av. Ja, yes, ja. Vær veldig forsiktig. Ja. Vil du se smashing ut i dag, du også, Steiner? Ja, tusen hjertelig milliarder takk for det. Ja, veldig hyggelig å høre. Ja, takk for det. En grå kortarm skjorte har du på deg, og en sort singlet. Du er nok fargeblind, men for den er vel stort sett mørkeblå. Den er mørkeblå, ja. Jeg synes den gråfargen og den mørkeblå fargen står så godt til hverandre. I mine unge øyne så er den også svart, så du kan trøste deg med det. Takk for det. Den er også blå. Jeg kjøpte den dark blue, heter den. Ja, det er veldig dark da. Tore Sagen, du også ser helt upåklagelig ut i dag. Du har tatt av deg, er det lammeullsgenser? Ja, det er i hvert fall veldig fin ull. Kanskje det er merino-ull fra rumpa til en australsk sau. Hva vet jeg? Jeg bryr meg uansett ikke. Det viktigste er at jeg holder meg varm her oppe i Nord. Det er så langt unna at det er vanskelig for meg å engasjere meg 100% i det. Ja, jeg har ikke helt skjønt det der med at man fjerner revva til en liten barnesau, og så blir det sånn fin ull av det. Men jeg var på XXL for å kjøpe meg ulvangsokker. Dette er en stund siden, og så sto det da på pakken på ulvangsokkene, stod det merino-ull, og da gikk jeg bort til kassabetjeningen, så sa jeg, ja så, jeg ser at ulvang bruker merino-ull i sokkene sine, er ikke det sånn, altså ull fra blødende rumpes, altså ræva til sauene? Blødende rumpesau, ja. Og da skal jeg si hva de svarte da. Nei. Ja, si det. Nei, ah, det tror jeg ikke. Jeg tror ikke ulvang bruker sånn. Nei, det er noen annen, slags annen type merinoull. Det tror jeg, ass. Jeg er nesten helt sikker på. Skrivefeil der også? Ja, ikke kanskje bare på skille. Ikke sant? Louis. Ja. Marinoull, kanskje det egentlig skulle være. Ja, eller Merano-ull, kanskje. Ja. Sirkus Merano-ull. Men jeg synes uansett at hvis man har hjerte til å spise lammelår, hvor man da faktisk har henrettet et lam, og tatt fjernet det fra familien, så familien da sørger og sørger, skriker, kaster seg over kista til dette lille lammet, så er man ikke noe bedre når man bruker sokker fra rumperev. Nei, det er bedre at man dreper de lammene som... Du dreper de rett etterpå og lager mat av de da, vet du. Man kan ikke drepe de først, og så ta ullen etterpå. Men jeg må bare komme med en korrigering her, for jeg tror at når de dreper lam, så er det veldig ofte masse henrettelser, sånn at de tar familie, slekt og venner i samme... Ja, altså, veldig kjent, de går inn og bare henretter et lam. Ikke ulikt hvordan tyskerne gjorde det i mellom 40 og 45, at de bestemte seg for å ta hele slekten, for da er det ingen som kan sørge. Må vi alltid snakke om Nazi-Tyskland og krigen, og vi vær så snill, og prøve å ha en sending og ikke snakker om nazister og krigen og holocaust. Du vet at vi er midt inne i en bok som handler om akkurat det der. Derfor er det viktig å vise at vi har dratt kunnskap av nettopp det. Ja, vi har ikke det. Nei. Nazistene var slemme, jødene var snille. Sånn. Men også rancherne i Australia er også slemme da på sin måte. Og i Norge. Velkommen til Radioresepsjonen, folkens. I dag så er det Radioresepsjons postkasse. Postkasse. Og du kan stille spørsmål til oss her i studio om hva som helst. Det kan både være synsbasert og faktabasert, jeg har funnet ut nå. Ja, kanskje en jevn blanding vil være det aller beste, enn så blir det kanskje litt for mye synsing, og da blir det fort kjedelig, og da skifter folk kanal. Ja, for vi sitter, altså to av oss, både du og jeg, Tore, har datamaskiner. Bjarte har jo sitt lange liv å se tilbake til, og har mye kunnskap generelt. Så vi kan også prøve å svare på noen faktabaserte spørsmål. 1987, kodord er resepsjon, eller du kan bruke e-post, rrkrøllalfa.nrk.no. Vi er definitivt i gang. Dette er The Smashing Pumpkins og Tonight, Tonight. Dette er Dette er P3. Tonight.
Billy Corgan er det som synger her. Det som er Smashing Pumpkins og låta Tonight, Tonight. Han er litt kjærende stemme. Ja, han er litt av et kasus, denne Billy Corgan. Ja. Han har alltid slått meg som en skikkelig eksentrisk låtsnekker. Ja, husker jeg der han begynte å gå med sånn t-shirt og zero på? Jeg skjønte zero. Ingenting av. Nei, det var null, jeg er null. Ja. Var det på en måte opptakten til emo-kulturen, kanskje? Ja, kan man kanskje si at det var starten på det hele. I hvert fall så tenkte jeg alltid når det stod zero på hodet hans, at, nei, på genseren hans, at det var hodet hans. Ja. Fordi hodet hans så ut som en null. Men det var bare mine assosiasjoner. Folk kan tolke kunsten sånn som de selv vil, og det var måten jeg gjorde det på. Jeg synes alltid at han, Billy Corgan, lignet på han ene som vi hadde som var rover da vi var i Spider-Tore. Ja, det ble ganske smal referanse på folk flest. Men han hadde samme kniv. Ja, han husker ikke jeg jo, det, så jo, godt. Jo. En gammel rover, ser du, som ligner rover. På Billy Corgan. Nei, det kan ringe til Billy, altså. Var det han som var slem og brakk spiderkniven din? Nei, det var ikke han. Det var Helge etter han her, som ville ligne på Bill Corgan. Ja, akkurat. Jeg synes han lignet litt. Ja, hva gjorde du kanskje? Snøen har akkurat gitt seg, eller akkurat gitt seg med å snø utenfor vårt studievindu i dag, men det har snødd i hele natt, og det har det gjort i flere deler av landet vårt. Ja, men hvordan det står til i Harstad i dag, ja, det vet da faglerne, i tillegg til de som bor der da. Jeg vet at i Midt-Troms så ligger i hvert fall snøen. Det gjør det. Ja, det har jeg helt altså holdbar informasjon om. Det ville jo overraske meg om ikke det hadde kommet et par fnugg i Harstad også da. Ja, kanskje kommet noe i Harstad altså. Vi har nettsider, og vi skal også ha radioresepsjons stavmikser i sendingen i dag. Jeg har tatt bilde av deg, Tore, som står og mikser sammen disse tre ingrediensene. Og jeg har også tatt bilde av selve miksen. Så hvis du har lyst til å se hvordan dagens miks ser ut, så kan du gå inn på nrk.no/rr, og der får du se bilde av Tore og selve miksen. Er ikke det litt morsomt? Jo, det er interaktivt. Rykende fersk sak der på nett, altså. Ja. Jo, hva har skjedd i løpet av de siste 24 timer, er det vi egentlig skal snakke om, og er det noen som har lyst til å begynne i dag? Jeg kan godt begynne i dag, jeg. Hvorfor? Har du en veldig god historie? Ja, for jeg har en god historie, for i går så var jeg fisefin og var i operan, og så en stor opera av Wolfgang Amadeus Mozart. Nei, det er sant. Hvorfor har du ikke sagt det til oss før? Jeg tenkte jeg skulle ikke si noe for nå. Du har spart det til nå, og hvorfor fikk vi være med? Nei, for jeg elsker Mozart, det vet du. Jeg var invitert sammen med noen andre, ser du. Så det var ikke mulig det? For... Har du flere venner? Ja. Er det noen damegreier? Nei. Dameskitt? Dameblekk? Oi, oi, oi. Og date? Ja. Ja, var det? Fortell om... Det var om en som heter Titus, jaha, som regjerte i Roma i et par, tre år, og sa Mozart da lage en opera om han da. Så det er et samarbeidsprosjekt? Ja, det vil jeg tro. Jeg holder på å miste stemmen nå. Men nå er jeg tilbake igjen. Ja. Men det var ganske flott, og så for et praktbygg. Fantastisk. Ja. Det utvendige og innvendige. Jeg har aldri vært der før, jeg har bare sett det på TV, og det var helt fantastisk. Jeg hørte også rykter om at det skal være ganske flott, ja. Så det er velkommen etter, kan man kanskje si. Jeg henger nok litt etter, så jeg beklager det. Men jeg hadde plass helt opp på tredje galleri, så jeg hadde en fantastisk utsikt. Utrolig. Jeg kan jo nevne for de som ikke har vært og sett bygningen, den er ganske stygg bak. Bak er den veldig, veldig stygg. Altså, der har de liksom, de har laget den der skrå matta, og så har de bare helt glemt hva de skal gjøre bak. Ja, vi får bare lage en vegg der da med vinduer, vanlig vegg. Vanlig industrivegg, vinduer. Se som noen svære brakker i marmor. Men jeg gleder meg til de får liksom Munch-museet der nede, Nasjonalbiblioteket, bare pakka inn hele operan, så det blir masse bygg. For en bydel! For et kulturelt sentrum det kommer til å bli nede der, altså. Bare, hæ, jeg har vært i operan, jeg stikker på biblioteket en tur. Kanskje jeg stikker inn og ser noen Munch-bilder. Ja, det blir nok utrolig. Ja, men før forestillingen så tok jeg meg en tur og spaserte opp på taket der, og så var det litt kaldt i går kveld. Så det hadde glemt å strø på taket, det var steinglatt. Nei. Strø taket, vet du. Ingen strø ikke operan. Man kan salte i det minste, da. Salte kan du gjøre. Ja. Sikkert ikke bra for marmoren, det da. Kult. Kommer det en opera-anmeldelse av deg på nettsiden vår i løpet av dagen? Ah, det tror vært... du skal se bort fra, altså. Skal se bort fra det? Ja. Ok. Så det er ikke noen grunn til å gå inn og sjekke om det er noen opera-anmeldelse fra Bjørte Kjøstheim på nettsiden vår i dag, men du kan jo gå inn der av andre grunner, ja. Ja. Tore? Jeg kan fortelle at i går så gjorde jeg det jeg pleier å gjøre på tirsdager, nemlig spise laks og se på bokprogrammet på NRK1. Det synes jeg er det aller hyggeligste å gjøre, særlig nå som høstmørket har begynt å sette inn. Da varmer det virkelig når Hans Olav Brenner kommer med sitt søte ansikt på skjermen. Jeg var også switchet innom det. Ganske kjedelig episode. Ja, det var litt kjedelig. Men jeg synes jo Brenner gjør en fabelaktig innsats. Men han har et ansiktshår som minner om en annen type hår som mange menn og kvinner har på kroppen, som jeg synes han burde rake. Og du tenker på det krøllete på baderomskulvet? Ja, jeg tenker på det krøllete på baderomskulvet.
nødvendigvis er kjønnsår. Nei. Nei, for det er ikke tett nok, skjeggveksten hans. Nei. Og man får, man mister litt tillit til han, fordi han har så rart ansikt som det blir på grunn av det skjegget. Jeg synes det kunne gjort bokprogrammet enda mer jovialt og koselig, og litt mer sånn typisk norskaktig. Kanskje fått inn, ja, enten Petter Skjerven eller Truls Svensson der. Gjort det litt mer folkelig, ikke sant? Det blir, for smart, ikke sant? Men hvis det brenner har for lite skjegg, hvorfor stikker han ikke innom sminken da? De har massevis av løsskjegg, så du kan bare få det så tett som du bare vil. Da vil folk tenke, her har skjeggene vokst så fort siden forrige gang, og så forstår de ikke det at kanskje det ene er spilt inn da et år i forveien, så da kunne faktisk ha hatt så langt skjegg. Ja. Kule observasjoner du har gjort der, Tore, og takk for at du delte med alle lytterne. Bare hyggelig. Jeg må bare si, jeg så også et program på NRK 3 i går, husker ikke helt hva det het, men det handlet om en 17 år gammel jente som skulle ta silikoninnsprøtning i begge brystene sine. Hun var ganske flat chested, er det lov å si? Ja. Ja, var flatbrystet da, men jeg synes det var så helt greit ut. Men det som, så fikk man så se hele operasjonen, og det synes jeg er jævlig kult, for det er så der, åh, skal jeg se? Det er ikke noe! Men det som kult, det altså en ny teknologi innen silikonimplantater, og det at man går ikke inn under altså brystene, og så snitter opp og stapper silikonen inn. Skal jeg si hva de gjorde? Ja, selvfølgelig. De stappa silikonen inn gjennom navlen! I navlen og dyttet silikonen opp gjennom hele brystkassa hennes og opp der hvor brystvorten var og så fikk hun da, ja du fikk jo flotte bryster til å være silikon, men da får du heller ikke noe arr, ikke sant? For da, du ser ikke noe arr i navlen. For navlen, det er jo allerede et høl det, som det er fullt mulig å bruke til andre ting. Altså, jeg tror han lurer deg, gjøner du nå? Nei, ikke gjøn. Dette her er ikke gjøn i det hele tatt. Og de sydde igjen navlen da, og så var det liksom, ja, kjempefint, helt supert. Og da så navlen ut som den gjorde tidligere, eller forandret den seg bittelitt grann? Helt lik ut. Helt lik navlen. Dette her åpner hvor, altså, hvor kan man putte silikon? Altså, man kan putte silikon inn gjennom øra, og så stappe de ned gjennom... Dette er stand-up, er det ikke? Ja, kanskje det er stand-up. Å ta det videre, tenke litt videre på hvor man kan putte silikon, det er stand-up. Men jeg synes det var gøy å se at, man, altså, at silikonforskningen har kommet så langt. Silikonforskningen har kommet kjempelangt. Fy søren. Så det var litt fantastisk. Av min hverdag. Hun ble sikkert veldreid da, ettertid, i hvert fall på avstand. Ja, jeg er jo ikke så glad i silikonpupper, må jeg innrømme. For jeg vet at det er fake. Kan se det på en mils avstand at det er fake. Nei, så, fantastisk. Ja. Du må finne ut hva det programmet heter, altså, for de er veldig flinke å sende repriser på NRK 3. Ja, det er noe av det beste på, faktisk. Ja, det var litt om oss. Dette her er Bellman og Spaceship Move Slow i radioresepsjonen på P3. Og hvis du har et spørsmål til oss, så send det til 1987, kodord er resepsjon, eller rrkrøllalfa.nrk.no hvis du bruker e-post. Vil du bare anbefale alle Bellman hvis de er ute og kjøper sigariller i kveld? Ja, jeg er med for pikeur, jeg. Ja. Radioresepsjonen. The Ting Tings med Great DJ her i radioresepsjonen på NRK P3. Ting Tings, altså bandnavnet, og Great DJ er låta. Skjerpings Steiner er den som skriver her. Bare ta det med en gang. For jeg så på dette plastisk kirurgiprogrammet på NRK 3 i går. Veldig, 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 veldig interessant. Og Henning skriver, hvis du synes det var så interessant med det programmet om plastisk kirurgi i går, så burde du ha fått med deg at de pumpet saltvannsoppløsning inn i brystene til disse jentene. Ikke noe silikon der i går. Jeg synes også det virker mer naturlig, for det er jo på en måte som å putte en liten håndball inn gjennom navlehullet, og så skyve den under huden opp til puppene, og det synes jeg høres vanskelig ut, mens hvis det er saltvann, kan man bare legge et rør inn, for eksempel, drenere det, liksom. Nei, men det var, altså, det var ikke... Det var en klump med ting. Det var en klump, ja, det var en pose med saltvann, da. Det spiller da ingen rolle om det er silikon eller saltvann, eller om det er blåleire, så lenge muggene blir digre og svære og hare, som håndballer. Det er jo det viktigste, det er jo det jentene vil. Jeg kan også opplyse om at det ikke er snø i Harstad likevel, tross alle indikasjoner på at det skulle være. Det var noe på toppen av et fjell, fikk vi høre. Ja. Men bortsett fra det, helt snøfritt. Ja, det er også veldig vanskelig å være i Tromsø også. Det er kun rim på bakken, og sola er på tur opp, står det der. Men det er vanskelig for oss. Vi sitter jo her nede i, hva skal jeg si, Norges navle. Vi skal bruke den sammenhengen. Det er her du sprøyter inn saltvann for at det skal komme opp til Harstad, for å si det sånn. Ja, men her nede har det altså snødd i natt, og det er snø på bakken, og det ser ut som det skal ligge litt også. Og det er vanskelig for oss, siden vi har et så langstrakt land, og til enhver tid vite altså hvordan været er akkurat der. Jeg skal vite hvordan været er i Roma til enhver tid. Jeg kan jo ikke vite det, jeg. Det er like vanskelig å vite hvordan trafikken flyter rundt omkring i Harstad-området nå. Vi vet at i Oslo så flyter trafikken fint nå. Når det nærmer seg 4, så vil det tette noe til på hovedinnfartsårene. Men hvordan det er i Harstad, Tromsø sånn. Heter det ikke utfartsåret når man er på vei? Innfartsårene heter det vel da. Det heter det uansett, ja. Om du er på vei inn eller ut. Nei, det heter vel
utfartsåren og arbeidstiden over. Ja, arbeidstiden er jo gjerne over i 4-5 tiden. Yes, da, yes. Ja. For de som ikke jobber kveldsskiftet da, selvfølgelig. Da vil jo det bli utfartsåret. Ja. Men, hvis de jobber i byen da, selvfølgelig. Sagt, dette er, og bor på utsiden. Det er vanskelig ut, hva? Jeg skulle tro at sånn trafikk og musikk og vær og sånn er veldig lett å lage radio av. Det er kjempevanskelig. Ikke høres så lett ut når du sitter i bilen eller sitter hjemme og hører på det der. Det høres så lett ut, men det er ikke... Ikke uglese de som driver med trafikkopplysning på radio, altså. For jeg, frem til nå, har jeg uglesett det. Jeg har uglesett det selv, det er noe så grådig også. Ja. Men det er hyggelig at dere melder om hva slags vær det er. Vi kan ikke love at, at resten av programmet skal handle om været der, akkurat der du bor. De aller fleste interesserer seg for det. Nei. Og en ting til jeg skulle si om dette også. Jo, tenkte jeg for eksempel Petre i Luxemburg, som er en ganske liten stat. Mm. Tenkte jeg hvor lett de har det. For det snør det der, så snør det hele landet. I Luxemburg så tror jeg Petre har et lite tårn midt i landet, ja. Hvor de kan se utover til alle grensene på alle sider. Mm. Og da kan de fortelle at nå er det fint vær i Øst-Luxemburg, mens i Vest-Luxemburg så er det noen skyer på vei. De kan til og med se trafikk derfra. De, ja. Minner bitt litt om stand-up dette også. Nei, ja, det er kanskje litt mer kossering, men jeg da. For hvorfor ikke? En gang imellom må det være lov, hva? Ja, jo, folk synes det er moro, så ja, hvorfor ikke? Ja, folk synes liker dette her, vet du. Vi ser at spørsmålene også renner inn til radioresepsjons postkass i dag. Det er veldig godt å se. Veldig mange gode spørsmål også. Fortsett å sende inn. 1987 kodord er resepsjon. Kostet 3 kroner hvis du sender en sms. Det er gratis hvis du sender e-post. Mm. Vi skal snart få høre hvordan det går med vår felles søster Tore. Det stemmer det. Nemlig Trude. Før det, Idiot er med låta Fin fyr. P3. Hallo, det er Tore. Hei, Tore. Det er søstre de som ringer. Hallo. Hei, Trudemor. Hvordan står det til med store søs? Jeg lever livets glade dager i blokklærheten, jeg vet du. Jeg jobber 15% på babyland, og med trygdeordninger og sideprosjektene til tyrkeren, så har jeg en inntekt som jeg kan leve med, jeg, altså. Ja, det er jo godt å vite at du ikke har blitt rammet av finanskrisa du, da, Trudemor. Ja, det går faktisk litt tregt med kebabvogna til Ømeramdan, altså. Kebab er det første folk kutter ut når det kommer en finanskrise, vet du. Ja. Dessuten så har Mattilsynet funnet apehår i råvarene hans, da. Og foglerne vet hvor de kom fra, da. Ømer har jo fått kjøpt smuglet kjøtt i over 2 år nå, og vært rimelig fornøyd med det, da. Ikke noe erstatningskrav eller søksmål eller noen ting, da, fra kundene. Men leverandøren hans driver med så mye rart, da, så han aner jo ikke hva slags kjøtt han putter i kebabene sine, da. Det kan være alt fra monkey til gnu, det blander ikke jeg meg bort i, Tore. Nei, man skulle kanskje tro at apekjøtt var dyrere enn for eksempel okse- og svinekjøtt. Det er kanskje det må billigere enn kylling? Ja, vanskelig å si, Tore. Kanskje det ikke er apekjøtt i det hele tatt. Kanskje kjøttet bare har blitt transportert med apekatter, da? Mm. Ja, ja. Fuck it. Jeg har forresten vært sykemeldt i huet og ræva etter fettsugingen jeg hadde for et par uker siden. Jeg har vært på fettsugingen, da. Jeg trodde ikke du trengte det. Trenger og trenger. Nå må jeg bruke trygdepengene mine på. Så jeg var nede på klinikken og skulle tappe litt mettet fett ut av låra mine. Og så tenkte jeg at hvis jeg skal ligge naken på et operasjonsbord, så bør jeg se så lekkert ut som mulig. Så jeg dro og spraytannet meg da, for det første da, nede på Brown Body, nede i Karl Meiers gate. Og det er greit da, men så har hun som driver spraytanningen da, hun har 3-4 katter da, som driver og lusker rundt der nede. Så jeg mistenker at de kattejævlene har drit i å pisse opp i brunfargingsdunken da. For et par dager etter at jeg hadde fjernet fettet, så hadde jeg en jævla lei infeksjon i såret da, så det har jeg å slite med da. Alt man skal få oppleve, hva? Ja, ja, det skal jeg love deg, Tore. Ja. Det som ikke dreper meg, vi må bare sterkere, Tore, mann. Ja, vel, vi får se da, Trude. Ja, hvis ikke denne mixen av antibiotika, russiske sovepiller og armanak som jeg har hatt i meg nå dreper meg, så blir jeg sikkert sterkere av det, ja. Å, ja. Ja, du må ikke drive og blande legemidler og alkohol da, Trude. Skal jeg komme bort en tur, eller jeg kan være der om 20 minutter? Slapp av, Tore. Ha. Jeg er ikke noe ruki når det kommer til blandingsmisbruk, jeg vel. Dessuten så er det bare et fingert forsøk på å ta mitt eget liv. Innerst inne vet både du og jeg og ambulansefolka og legevakta og hele gjengen at det bare er et rop om hjelp allikevel. Det står og hamrer på døra her nå. Ja, kom og si, jeg slapper litt grann nå! Da skal jeg ned på pumping da, så hvis ikke det er kø på legevakta, så er jeg hjemme igjen i 4-tida. Så hvis du kjøper med en pakke familie der, så lager jeg tacofest for meg og deg og tyrkeren, jeg. Jeg skal ta med Steiner, eller? Nei, jeg er ikke i form til å ha Steiner i huset. Jeg er tjukker for å komme en annen gang. Ja, men det er greit det. Ja, glad er jeg, Tore. Jeg er glad i deg, Trude. Etter 4-tida da. Ja, det gjør vi. Det er broren min, du. Ja. Ha da. Ha da. Du hører på radioresepsjonen på P3. Post! Post! Ferdig fra kult konvolutt. Hey, hey, hey. Yeah! Et frimerkedag. Post! Som sikkert de aller fleste av dere forstår, så er det tid for radioresepsjonens You Know What, og vi skal svare på spørsmål fra dere lyttere. Og Bjarte, har du sett ut et spørsmål som du gjerne vil ta opp i redaksjonen? Ja, det er noe som er veldig aktuelt for tiden. Hva er dette? Kommer fra en anonym.
Han spør, eller hun spør, hva er frimurere, og hva gjør de i dagens samfunn, og hva har de gjort? Det er langt. Ikke så langt, ikke så veldig langt spørsmål. Nei, de flere i ett. Ja. Jeg kan jo si den eneste ordentlige befatningen jeg har med frimurerne er at min tidligere sjef, Jon Gordon Bernander, var medlem. Mm. I tillegg så har jeg vært i frimurerlosjen en gang, i et bryllup, tro det eller ei. Og det var ganske fantastisk, og det er tydelig at det handler bare om at de rike og velstående også skal få lov å ha sin egen klubb, hvor de kan utveksle erfaringer og kose seg. Kanskje de ligger med hverandre, det vet ikke jeg noe om. Kristne eller litt eldre menn som ligger med hverandre, er det ikke det? Det tror jeg. Jeg tror det er litt sånn at det er sånn vanlige folk i gata, eller jeg tror at det frimure, det er rike menn som liker å kle seg ut, sånn at det vanlige mann i gata, de ville blitt med i den lokale revyen eller et eller annet sånt, mens rike menn, de går og kle seg ut litt for seg selv i kapper og har sånn dødningehoder og sverd og litt sånne kule ting. Det har jo vært en debatt om frimurerlosjen de siste dagene. Blant annet så er det en som var tidligere frimurer som har brutt ut av frimurerlosjen, som har stått frem og begynt å fortelle da, hva som skjer der. Og det skal man helst ikke gjøre, for det er jo litt hemmelig. Ja. Det virker som folk blir litt irritert og blir sånn sure på folk som skal holde ting hemmelig. Ja. Hvorfor kan ikke vi få vite hva som skjer i klubben deres? Og fortelle oss det! Spiser dere småbarn? Gjør dere ikke? Hvorfor kan ikke de få lov til å holde på i fred? Mm. Altså, de gamle konservative kristne fundamentalistene som er i en frimurerlosjen, kan ikke de bare få gjøre de tingene de driver med da? Da jeg var i frimurerlosjen, jeg kan jo fortelle litt mer om det, da var jeg og snoket rundt, for jeg synes jo det var ekstra spennende, og da fant jeg ved et uheld, eller et hell, en stor skuffeseksjon hvor alle draktene til de forskjellige frimurerne lå, og da fant jeg blant annet... Det er ikke Jøn, Tore? Overhovedet ikke Jøn, det er ren sannhet, journalistikk vil jeg nesten si. Da fant jeg da frimurerdrakten til Thor Heyerdahl junior. Prøvde du den, Tore? Jeg prøvde den. Du tok på det? Jeg tok den ikke på meg, men jeg testet den opp mot kroppen, sånn som når man for eksempel sjekker om en kjole kan se fantastisk ut på deg. Ja. Så holdt jeg den opp mot meg, og den passet meg. Så den perfekt. Fantastisk ut på deg, altså? Ja. Altså, Thor Heyerdahl, du er jo... Altså, du er ikke noe, jeg trodde Thor Heyerdahl var mye tynnere enn deg. Nei, det er det junior vi snakker om. Thor Heyerdahl er død. Men altså, det må være sønnen hans vi snakker om da. Men kan jo, kan, altså, hvis Thor Heyerdahl var med i frimurerlosjen, så kan det hende å ha tatt vare på frakken hans. Ja, bare... det kan vel godt hende. Ja. Men likevel så sånn smashingen hadde et stort kors foran på brystet. Ja. Men frimurerlosjen også er vel en sånn eldgammel utgave av Facebook, at det handler om sånn nettverksbygging og sånn. Ja, det var morsomt det. Jeg synes det var morsomt. Ja, det er jo på kanten at det er jo nesten stand-up. Ja, faktisk. Nei, faktisk beklager, men jeg synes ikke det gjør noe. Nei. Men jeg så i VG i går at det var en i Dagsrevyen som var med i frimurerlosjen. Nei, æsj, det er det verste jeg har hørt. Lars Sigurd Sunna nå, tror jeg. Han er mye der, vet du. Jeg har tatt Vidar Lund Arnesen også var med der en gang. Og Knut Bjørnsen. Han har sluttet. Han kanskje sluttet. Er det lov å slutte? Det er lov. Da, takk for at takk for spørsmålet. Takk for det. Vi skal ta et spørsmål her fra en som heter Ivar. Hei, Ivar. Hei, Ivar. Han skriver, hvis dere levde i middelalderen, hva slags jobber ville dere da hatt? Altså, drømmejobben i middelalderen da. Det første jeg tenker på er smed. Det er alltid det jeg tenker på gamle dager, er smed. Men det må være veldig slitsomt, så jeg tenker jeg ville kanskje vært boktrykker. Ja, det er så kult. Men jeg tenker smed, du har kreften og musklene til å være smed. Altså tenk meg sånn en skinn. Du ville ha funnet opp boktrykkerkunsten da, det hadde vært det aller aller beste. For da hadde jeg sikkert vært en rik mann i dag. Jeg gjetter jo på at hvis du hadde vært boktrykker i middelalderen, så hadde vel strengt at du funnet opp. Og det ville jo vært, kanskje oppfinner er det du ville egentlig være. Kom det ikke egentlig fra Kina? Ja, men det er bare... Ja, Gutenberg har jo tatt kred på det greia. Jeg holder på Gutenberg-teorien. Ja. Kineserne får holde på med det. De lager bare rare symboler uansett. Det er ikke ordentlig bøker de lager. Nei. Det er jo bare, for hvertfall for meg, ser det bare ut som rallen. Tull. Det er bare tull, ja. Og skribling, liksom. Jøn. Ja. Men jeg ville nok vært... jeg tenkte også på smed umiddelbart, men kanskje jeg kunne vært fredsmegler, for eksempel. Ja. Sånn. Bjørte, jeg tenker at jeg hadde nok jobbet innenfor inkvisisjon, at jeg hadde reist rundt med en sånn tralle med sånn torturredskaper og kastet. Og det kledde, faktisk. Du ser som en karakter fra den Monty Python-filmen som er fra middelalderen. Det minner litt som... Så bare krummet deg litt mer, og så brukt litt mindre mos og latt skjegget gro litt, så hadde du... Kunne vært bøddel, du. Kunne vært bøddel. Yes! Ok, 1987, kodord er resepsjon eller rrkrøllalfa.nrk.no hvis du har lyst til å nå oss og stille et spørsmål. Dette her er Real Ones med deres nydelige Six in the Morning. Det er tidlig, altså. Hva sier du? Jeg sier det er veldig tidlig. Ja, det er alt for tidlig. Post Radioresepsjons postkasse. Postkasse. Postkasse.
Det er det vi holder på med akkurat nå. Postkassen altså. Postkassen altså. Postkassen altså. Jeg vil gjerne begynne med et spørsmål her, og det er fra Ingrid. Hun er 25 år. Mm. Hei, Ingrid. Hun skriver, jeg står aldri på sluket i dusjen. Gjør dere det? Mm. Og jeg kan jo fortelle at jeg står ikke på sluket i dusjen nå lenger, fordi nå dusjer jeg rett på baderomsgulvet. Jeg har fått en ny dusjordning enn det jeg hadde da jeg var ung. Så du har membran, for å si det sånn? Jeg har membran, ja, av den nye våtromsnormen, for å si det sånn. Fra 1994 eller? Begynner å bli en stund siden. Kanskje det burde komme en ny våtromsnorm snart. Nok om det. Det viktigste er at da jeg var yngre og dusjet i dusjkabinett hjemme på Holmlia, så sto jeg nesten alltid på sluket i dusjen. Jeg har aldri selv stått på sluket, men hvorfor sto man på sluket? Det er morsomt, spesielt hvis du har dusj i badekar, og så setter hælen ned i sluket, og så får du vannet til å stige sånn at du får vann skikkelig på beina oppover leggene. Hvertfall liksom. Over anklene, ja, pleier jeg. I dusjkabinett så har du ikke så stor klaring, så da må du gjøre maks en 5-10 centimeter. Akkurat. Men føler man, altså, det er jo skittent vann som er der nede. Føler man seg at man blir rein på beina da, eller sånn? Nei, jeg tror ikke det. Dette er nok mest for moros skyld. Og jeg husker da jeg var enda yngre, så pleide jeg, når jeg satt i badekarret, så pleide jeg å sitte i badekarret når jeg tappte ut vann også, og så pleide jeg også å sette hæl ned i sluket. Eller rumpa, for å sluke. Ja, opp og til. For å stoppe vannet som ramte ut. Men det endte jo bare med at du satt der til alt vann var ute, og så var du like skitten som da du satt deg i badekarret. Da vil jeg bare legge på en ekstra morsom twist på det å ligge i badekarret når man tapper vannet, og det er å bare falle da sammen, slik som kroppen gjør når vannet blir borte, og så fyller du opp med vann igjen mens du ligger der, og da løftes du sakte opp igjen til skorpen av vannet. Så gøy! Og det kan du gjøre aldri på ned mange ganger, det er helt hysterisk. Skal vi si hva jeg har hatt en hemmelig drøm om? Det er, altså, jeg hadde sånn dusjkabinett, sånn tett dusjkabinett, som er to dører, ikke sant? Ja. Og så ta gaffateip på dørene, så lukke du dusjkabinettet helt, og tette det helt, fylle det med vann, og så stupe opp i det. Tenk så gøy, så har du en slags sånn der Houdini-tank. Litt sånn David Blaine-aktig, hvis du skjønner hva jeg mener. Houdini, nei, Houdini, tror jeg det. Ja, greit, Houdini, Houdini, ja, vi kjører Houdini, Houdini nå. Og så kanskje bare... Du sier Houdini. Houdini, sier jeg. Houdini, Houdini. Hva heter han? Jeg er nærmest ikke sikker. Jeg holder meg til det. Snakker om den magiske mannen nå, ikke sant? Yes. Ja, altså mannen er vel ikke magisk, men det han gjør blir ofte sett på som magisk. Hallo, flisespikker kongen. Vi tar et spørsmål her fra en som kaller seg, han kaller seg Andreas, og han er 28 år. Hei, Andreas. Hei, Andreas. Han skriver her, oi, sånn, vi må finne en. Jeg har lyst til å dra til Tjernobyl for å se på området, men er redd for om radioaktiviteten i området kan være farlig. Kan ikke dere synse litt rundt dette, så bruker jeg dere som fasit. Jeg har, som Andreas, også hatt fryktelig lyst til å dra til Tjernobyl. Ja, hvem har ikke det, egentlig? Hvem har ikke det? Og jeg har sett flere reportasjer som Dagsrevyens utenriksmedarbeidere har gjort fra Tjernobyl, og de går helt uten noen form for beskyttelse. Ja. Så jeg tror at den tommelfingerregelen er at man ikke oppholder seg for lenge der, slik som de som bor der, som ser ganske rar ut. Du sjekket faktisk på internett, fordi vi har også blitt sånn halvfaktabasert, altså denne posten, eller denne spalten. Posten. Og det står her på Wikipedia da, selvfølgelig. Det er flere familier som har flyttet inn i zonen som regnes som farlig, men skadene på mennesker og natur har vært mindre enn mange spesialister fryktet, så det skal være mulig å bo der faktisk. Så hvis du drar og er på kanskje på en 2 ukers vinterferie eller noe sånt da, i Tjernobyl, så skal du ikke få noe vare med en av det. Nei, men det er vel litt sånn at når du først da for eksempel slår deg ned der og får et barn, og så kommer det ut kanskje med et ekstra øye, eller kanskje horn, eller hale, hva vet jeg, hva som kan skje av radioaktivitet. Ja, hva ville du valgt? Jeg ville nok valgt hale hvis jeg måtte ha en liten ekstra tapp på kroppen min. Ja. Hva ville du valgt? Horn er jo ganske morsomt, men du blir jo sett på som kanskje veldig negativ når man går med horn. Jeg går for ekstra øye, jeg. Altså, da tenker jeg panna, altså. Ikke under armen, det er ikke lov. Kanskje flere ledd har jeg lyst på. Ja, par ekstra mange ledd på armer og bein. Masse ledd. Det tror jeg var kult. Da fikk vi synset litt om det også. Yes. 1987 kodord er resepsjon. Hvis du har et spørsmål, eller rrkrøllalfa.nrk.no. Vi skal snart ha nyheter med Even. Det er Even i dag. Og skal se om han får til å kjøre nyheter nå. Ja, det spørs det. Det blir spennende. Før det, Genesis med Land of Confusion. Dette er jo et av dine favorittorkestre, Bjørte. Ja, Top Band og Top Band. Top Band. Top Band. Top Band. Kult. Top Band. Dette er radioresepsjonen. Ja, nå skal jeg se et øyeblikk. Radioresepsjonen på P3. Au! Shopping! Rock'n'roll!
på P3, og du hørte AC/DC og Rock'n'Roll Train, og de skal jo spille på Telenor Arena den 18. februar, hvis ikke det er helt feil. Er det en utendørs arena? Nei, den er, de driver og bygger den nå, tror jeg. Jaha, den er ikke ferdigstilt enda. Nei, dette skal jeg være litt forsiktig med hva jeg sier, men jeg tror jeg så en reportasje fra Telenor Arena, hvor de drev og snekkere og holdt på og banket og satt på bordet. Ja, for de kan ikke ha en utekonsert i februar, nei, uansett hvor stort rockbandet er, mener jeg, for det vil føre til dårlig stemning blant publikum. Ikke sant, Angus Young trekker jo ofte i en sånn shorts. Ja, det er ganske stor sånn kostskole-shorts. Jo da. Men allikevel shorts, ja, da, og det er, altså, februar er ikke den varmeste måneden i Norge, for å si det sånn. Det er jo ofte en av de kaldeste månedene. Det går for å være en av de kaldere. Ja. Jeg er bekymret for Angus Young, jeg bare lurer på hvordan det går med knærne hans. Nå hopper han fortsatt rundt på ett kne. Ja, han gjør rundt. Det, og jeg er jo litt sånn bekymret for jeg husker jeg hørte for mange år siden at sånn som han står og nikker med hodet sitt, ja, så kommer han til å få Alzheimer og ødelagt hjerne. Du får Alzheimer? Nei, ja, et eller annet sånt. I hvert fall kommer du å ødelegge hele hjernen sin. Men du smører på? Ja, ja, gjør litt for det, gjøre det litt mer interessant. Ja, okay. Ja, jeg satte bittelitt grann på spissen der, kanskje. Han er over 50 år nå, Angus, og ja, vær litt forsiktig. Hvis du hører på Angus, så vær veldig forsiktig. Ikke bruk opp knærne dine, og ja. Det er mange som har problemer med knærne. Ja. Husk på at også rockestjerner vil ha en pensjonisttilværelse. Det er ikke uten grunn at du tjener deg opp dyrbare pensjonspoeng, nei, nå, mens du er aktiv. Det er slitsomt å være selvstendig næringsdrivende, som man er når man er rockestjerne. Mm. Man har liksom ikke den tryggheten som for eksempel vi har, som er, jobber her i NRK i staten. Men han er vel fast ansatt i AC/DC? Ja, men mens de har et engasjement hos plateselskapet, for eksempel. Det kan godt hende. Men det, jeg tror ikke de har, altså, de har for eksempel ikke kantine i AC/DC. Nei. De har ikke egen kantine eller eget trimrom der du kan trimme. Jeg tror de har en sånn catering-greier som kjører etter de, ja, som serverer de mat rundt omkring der, ja, de er og spiller. Men jeg tror nok at det er sånn at Angus Young, han er vel en slags leder i AC/DC. En slags direktør, og så er de på tiltak, eller hva det heter, sånn, engasjement, de andre som er med i bandet. Nettopp, ja, de er ansatte. Han. I hans, ja, DA er det sikkert de har... Eller er det aksjeselskap? Det er vanskelig å si. Men jeg tror ikke du trenger adgangskort da, for å komme inn i AC/DC. Det tror faktisk jeg. Ok. Ja, i hvert fall hovedkvarteret til AC/DC i Australia. Trenger du adgangskort? Jeg tror jeg du trenger adgangskort, altså. Kanskje det er, altså, kanskje det er flere hundre mennesker som jobber i det. Alt jeg vet, så er det sikkert masse promofolk og sånne ting. Ja, vet, det her var interessant, altså. Ja, det var det kanskje i ha-kantina, for alt jeg vet. Vi stiller spørsmålene. Vi har dessverre ikke noe svar, men det setter i gang en del morsom tankevirksomhet der ute, tenker jeg. Ja. Vi skal ha radioresepsjons stavmikser mot slutten av sendingen i dag, og Tore, det er du som er ansvarlig for blandingen i dag. Ja da, og jeg har laget en blanding som er helt utenom det vanlige. Ja vel. Det vil si at jeg har en vanlig ingrediens fra byssa, altså den er ikke vanlig i... Kan vi bare fortelle, før du fortsetter, Tore, ja, ja, bare forklare konseptet stavmikseren. Kanskje du har lyst til å gjøre det, Bjørte, fordi du har veldig sånn oversikt over det. Ja, stavmikseren, det er jo da vi tar tre ingredienser, som vi blande sammen i en stavmikser. Mm. Til det ugjenkjennelige, kan du til si. Til det ugjenkjennelige, ja. Og for eksempel i dag så er det Tore som har blandet det sammen. Da er det opp til Steinar og meg å gjette hvilke tre ingredienser det er. Ved å smake på det, lukte på det. Ja, ved å smake på det. Og det som er interessant da, er at den som taper, eller får færrest riktige ingredienser, den blir skutt med landsbymodus, med vårt gevær. Det betyr at det kommer mange kuler på en gang og gjør ekstra vondt. Så det er litt høydepunkt. Og det, det kommer etter hverandre, det er greit. Og jeg kan fortelle at i miksen i dag så er det altså noe jeg kjøpte byssa, relativt vanlig ingrediens. Mm. Og så har jeg vært i kiosken og kjøpt en litt uvanligere ingrediens, men likevel ikke noe ekkelt på noe som helst måte. Okay, greit, kult. De passer ikke sammen, kiosken og byssa. Og så har jeg en hemmelig ingrediens. Mm. Du kaller det magisk, ja, magisk ingrediens? Jeg kaller det magisk ingrediens, fordi ja, jeg klarer ikke å forklare det uten å si noe som kan avsløre hva det er. Okay. Er det litt sånn Houdini-aktig? Ja, si faktisk gjerne at det er litt Houdini. Det er en form for trylling jeg har gjort. Men det er ikke gift, er det giftig? Er det en matvare? Kan du si noe om det? Er det altså, kjøper man det i en matvarebutikk? Ja, man kjøper det i en matvarebutikk. Det men det kan også være CP, ikke sant? Ja, det kan være CP, og det kan være bind, og det kan være sikringer og lyspærer, så man skal aldri være trygg når det gjelder, altså det er ikke noe lakmustest på at noe er helt greit å spise, bare at jeg kjøpte en matvarebutikk. Ja, det er sant det. For å sette litt på spissen, det er ikke så magisk at hvis vi drikker dette her, så forsvinner vi.
Se ikke bort fra det, jeg vet ikke. Altså, altså det har aldri blitt mikset sammen, disse tre grensene. Aldri blitt mikset sammen. Jeg garanterer dere at det aldri har blitt mikset sammen. Eller, jeg kan det faktisk ikke garantere. Heller. Tenk om vi forsvinner da, Bjørte. Ja, fy søren. Er du bekymret for det? Ja, jeg litt grann bekymret. Ok. Stavmikseren litt senere i sendingen. Hvis du har lyst til å se bildet av selve miksen, så ligger den ute på nettsiden våre, nrk.no/rr. Og det er også et morsomt bilde av Tore der, som står og mikser hele sammen. Koster ingen kroner. Ja, det bortsett fra brevbåndsleverandøren og sånn. Ja, men det må du betale uansett. Ja. Dette her Jack White og Alicia Keys' Another Way to Die. Vi skal snart svare på flere spørsmål fra deg som hører på. 1987, kodord resepsjon, hvis du vil stille oss et spørsmål, altså. P3. Radioresepsjons postkasse. Velkommen tilbake til Radioresepsjons postkasse. Postkasse! Det gjorde du for å teste oss. Ja, jeg gjorde det for å teste dere. Vi har fått en e-post her fra Helge. Hei, Helge. Hei, Helge. Og han skriver enkelt og greit. Hei, kjære Radioresepsjonen. Hei, Helge. Må jeg stå opp? Denne e-posten sendte han for nøyaktig en time siden, altså cirka kvart over ti. Må Helge stå opp? Jeg mangler utrolig mye informasjon for å kunne ta en avgjørelse i akkurat den saken. La oss trekke slutninger. Jeg tror at han er en arbeidsledig type, ja. Kanskje litt tykkladen eller sexylubben, som vi liker å kalle det her. Ja. Det spiller ingen rolle det. Nei. Men også bor han i kollektiv, ja. Sammen med to andre karer som han møtte på videregående. Mm. Og så jobber han jobber på videobutikken. Ja. Og det begynner ikke før fire, så han trenger ikke å stå opp. Men jeg tror ikke han bor i kollektiv, for hvis han hadde bodd i kollektiv med to andre, ja. Så hadde han vært sånn mye mas for de andre, jeg må komme meg opp og ut med en gang. Han er alene, han skulle egentlig studere, han begynte på noen fag, men så gikk det, så da dreit i det, gikk ikke ta eksamen. Helge, i prinsipp så trenger du ikke å stå opp ennå. Jeg synes, har du muligheten til å sove til langt ut på formiddagen, og kanskje til og med ettermiddagen, så gjør det. Det er ditt privilegium som norsk statsborger, som jeg regner med at du er, å kunne nyte livet i lange drag. Yes. I store deler av dagen. Gjør det. Hvis jeg hadde vært han, så tror jeg hadde rullet meg bort i kjøleskap og så tatt en liten pils. Ja, så tatt en liten sånn formiddagspils på sengen. Ja, men ikke sengen. Så skal jobbe på videobutikken klokka fire, så ja, det går jo egentlig greit. En pils, tror jeg. Hvis han tar den nå, så rekker han ned til klokka fire. Helt klart. Ja, men bare ligge og dra deg litt til, du, Helge. Det er sikkert godt for deg, det. Jeg skal ta et annet spørsmål som kommer fra Jente Murer i Nord. Og hun skriver, hva synes dere om kvinnelige håndverkere? Burde flere jenter gå den veien, eller burde vi holde oss vekk? Jeg personlig synes det er kult hvis flere jenter velger håndverkyrket, altså snekker, rørlegger og så videre, for det er få av dere. Ja, og det gjør kanskje at dere også blir bedre ansett i andre typer miljøer, som for eksempel at dere får flere styreverv uten å bli kvotert inn. Mm. At dere viser at dere har at dere kan utføre maskuline tjenester på en fantastisk måte, selv om dere er kvinner. Men det som jeg tror også skjer, at når det kommer jenter inn i miljøet, da tror jeg rett og slett at guttene eller alle rundt, de skjerper seg, de vil gjøre en enda mer en bedre og mer nøyaktig jobb. Jeg har i hvert fall sånn, hvis jeg lager hjemmelaget pizza, for eksempel, og har en dame ved siden av meg som står og ser på, så er jeg enda mer nøye. Da lar du det hele i mindre biter. Alt blir finhakket da. Ja, det blir kjempefinhakket. Men jeg synes også, jeg er litt så skeptisk, hvis du er en veldig skrinn og tynn liten jente, så, og du skal på en måte bygge en ny etasje, for eksempel, så jeg klarer altså, en skrinn, en tynn liten jente, å skru til skruene skikkelig. Det er jeg bekymret for. Det er man skal ikke skue hunden på hårene, og nå sier jeg ikke at kvinner er hunder. Nei. Men det hender at noen av de har, i hvert fall de aller tynneste, har litt ekstra hårvekst. Det får man hvis man er veldig tynn kvinne. Så det skjønte jeg ikke helt. Det er altså, tynne kvinner får gjerne anorektiske kvinner får noe ekstra hårvekst. Men spiller det noen rolle om, tynne, om de har mye hår når de skal skru til skruene? Ekstra tankerekke i forbindelse med det. Få arbeidslederne dine, som eventuelt er en mann, eller sannsynligvis er en mann, til å skru til de skruene hvis du skal lage en ny etasje. Vær forsiktig med etasjer. Utover det så er vi veldig positive. Ja. Yes! Jeg har et, altså. Ja, kom igjen. Ja, det er fra Trond, født med TF, dette skjønner jeg ikke. Men det spiller ingen rolle. Trond skriver, kan katter/dyr bli avhengige av tobakk? Har en katt som hopper opp på fanget mitt hver gang jeg tenner meg en sigarett, skriver Trond her.
Ja, det tror jeg så definitivt. Mm. Og samtidig så er det vel ikke nødvendigvis tobakken, men kosen og vanen de er så avhengige av. Ja, for det er den, det man ofte forbinder med det å røyke sigaretter og gjerne snadde og pipe og så videre, mm. er jo kosen rundt, at det er sosialt, og, eller sosialt. Sånn men, for, du, nå snakker vi her om at de tar røyker pipe, eller er det bare de tygger Nei, den tobakken? Men la oss si da at din vane er å ha en sigarett mellom fingrene, mens kattens vane er å sitte og se på sigaretten som er mellom noen andres fingre. Altså, det kan også være en vane, ikke sant? Ja, sånn, ja. Som de liker. Mm. Ja. Svaret er nok et rungende ja. Ja. At det kan bli avhengig av kosen. Av kosen. Jeg kan ta et annet spørsmål her, som kommer fra Fredrik. Hei, Fredrik. Yes. Og han skriver, skal ha privatisteksamen om cirka en måned i bokmål. Strøyk. Har dere noen favorittord som jeg kan bruke som kanskje vil imponere sensor? Altså ord som man kan slenge rundt seg med, altså for å, liksom, at sensor skal være, oi, sånn, han er smarting. Ja. Paralympics. Jeg bare tenkte litt langt. Det er vanskelig ord med C i seg, og det er veldig sjelden. Hva var det han skulle ha eksamen i? I norsk bokmål. Paralympics er... Jeg henger med på denne, Bjørn. Ja, selv så holder jeg en knapp på det gode gamle omkalfatere, som vi har brukt her tidligere i radioresepsjonen, som imponerer de aller fleste. Ja, for jeg husker ikke hva det betyr. Ja, det er å snu opp ned på noe, altså man forandrer noe fullstendig. Mm. For eksempel, jeg skal omkalfatere trynet ditt, ja. Så kommer etter at jeg har behandlet ansiktet ditt, ja. Så ser du helt stikk motsatt ut av det du gjør nå. Og da kan jeg være med i Paralympics. Mer eller mindre, ja. Så, hva heter det? Hva sier det en til, Lure? Omkalfatere. Det er et gammelt maritimt ord. Ja, omkalfatere og Paralympics. Bruker disse to ordene. Du garanterer så, i hvert fall en firer, en sterk firer. Du står i hvert fall. Det gjør du. Ja. Vi takker for alle som har sendt inn... vi takker alle dere som har sendt inn spørsmål til postkassa. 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 I dag, både på e-post og på sms. Og takk for at du fortsetter å høre på radioresepsjonen frem til klokka blir... Fantastisk. Vi skal høre The Clash med deres rockklassiker Rock the Casbah. Dette er radioresepsjonen. Du hører på radioresepsjonen på P3. Marit Larsen med hennes fantastiske megahit, kan vi vel si, If a song could get me you i radioresepsjonen på NRK P3. Her er hun altså villig til å lage en hvilken som helst sang, hvilken som helst sjanger, gjøre hva som helst i en låt, ja. Eller lage, komponere, for å få da sin kjære. Ja, jeg synes ofte, altså sangtekster, også denne faktisk, det gjelder de aller fleste sangtekster som handler om kjærlighet, blir altså, litt sånn larger than life, altså det blir for pompøst til at jeg kan identifisere meg med personen. Og er det meningen? Er det meningen? Ja, nei, jeg er enig, Steinar, og her er det vel sånn at Marit Larsen ikke må tippe over til å nedverdige seg, nei. Til å skrive hva som helst på notarket for å få denne typen, synes jeg da. Nei, det er enig. Og samtidig, når du nevner dette med larger than life, så synes jeg at når hun har skrevet denne sangen da, og fått denne personen som hun håper at hun får ved å skrive denne sangen, så tenker man da, å, endelig fikk jeg han, og så har man masse sex, for eksempel, og går på restaurant hele tiden i begynnelsen. Men så, etter hvert så begynner det å dabbe, og da hadde man kanskje litt for store forventninger, når det var laget en stor radiohit av hele opplegget i utgangspunktet. Ja, ikke sant? Ja. Ikke ha for store forventninger. Nei. Det å lage en pompøs kjærlighetssang, det kan falle på stengrunn hvis det er riktig. Men jeg tolker ikke det sånn at dette er selve sangen. Du sier at det er en ny sang. Yes, ja. For eksempel en jazzlåt eller en hva som helst. Det er historien om en sang som hun skal lage eventuelt hvis hun fortsetter å være forelsket i samme person. Det er mange lag, jeg skjønner ingenting. Det er for vanskelig for meg. Det er smart. Men jeg synes Gaute Ormåsen, tidligere, han kom på andreplass i Idol for noen år siden. Det er dritbra det. Han har kommet dritlagt han da. Men han sa det i en av sine sanger, jeg vil ikke si noen hit, for det var det ikke, men en av sine sanger, kjærlighet er mer enn forelskelse. Det svarer på det jeg mente, ikke sant? Mm. Det handler om et samliv, du skal være sammen, hvertfall hvis du skal velge å være monogam, da, skal være sammen i mange år, må man være, ikke bare forelske seg i selve forelskelsen. Nei, det er veldig viktig. I hvert fall ikke sangen som handler om forelskelsen, som kanskje kommer i neste sang. Så hvis du som hører på nå er veldig forelsket, og kanskje akkurat ble sammen med noen du var veldig forelsket i, slapp av litt. Bare slapp av litt. Prøv å se det litt utenfra. Er dette noe for meg? Er dette noe som kommer til å vare mange år? Og så hvis din nye utkårede er komponist, låtskriver eller noe sånt, ikke la imponere over første sang. Nei. Vi skal snart... Altså man tenker at dette er bare lettbeint underholdning, men det sier ganske mye glupt også. Dette var noe av det glupere vi har sagt. I hvert fall denne uka her. Vi skal høre Madrugada og Hanneby. Snart skal du få møte Tyholt Abenes. P3. Dette er P3. P3. Radioresepsjonen, det er Steinar.
navnet radioresepsjonen er så dårlig at jeg heller ville ha spist et spebarn levende med piffikrydder og Boston Relish mens foreldrene så på enn å tune inn på P3 på hverdagen mellom 10 og 12. Hallo, er det Tyholt Abbenes igjen? Riksradioen fra Bodø om, og Åmein som ringer? Det er like korrekt som at Holocaust har funnet sted, eller at folk flest syns det er irriterende at bikkjeiere ikke plukker opp driten etter seg. Ja, da vil jeg bare først si at jeg heller ikke nå har snakket noe mer med de andre om ditt ønske om å få være med i radioresepsjonen som Rall gjør. Det er faen meg like stor bombe som at nøttene til Roald Øyen skal på skjermen til jul og påske. Ja, og det er fordi jeg har blitt enig med meg selv om at ralliering ikke passer inn i programmet dessverre, Apenes. Du er faen meg mer enerådende enn Gaddafi, Hitler og Pol Pot til sammen. Gi meg noen sjanse til å bevise at jeg kan ralliere. Gi meg tema, mann. Ja, men du trenger ikke det. Gi meg tema, mann. Ja. Finanskrisa, da. Jeg gir så langt faen i finanskrisa at jeg heller ville kjøpt sesongkortet sprangridning, dansa engelsk vals naken med Hanne Krog i afrobarikk, eller gått birkebeineren med tornekrans rundt kuken. Hvis finanskrisa hadde vært en dame, så ville ikke jeg merke om hun hadde satt seg på fjeset mitt og gynga som en gammel hengebru. Ja, det er kjempebra. Jeg har så liten interesse for aksjehandel og rentenivå, at hvis det var det eneste verden bestod i, så ville jeg tatt harakiri på meg selv med en superskje. Jeg ville holdt over nesa og munnen til ungene mine, til de hadde sluttet å reste. Brøstet hadde lagt seg rolig, og senga ble full av ekskrementer. Ja, det er veldig, veldig kult, Apnes. Men da sier vi det sånn at vi dropper det at du skal komme hit og raljere, og så ringer du til noen andre neste gang. Er det en avtale, eller? Da gjør du en like stor feil som da generalene i Wehrmacht lukt vær og utstyrer soldatene med skikkelig vintertøy under operasjon Barbarossa. Du driter deg ut i Stalingrad, potifar! Ja, ja. Jeg har aldri vært og skal aldri til Stalingrad uansett, Apenes. Det er like uviktig som å ha viskelær med lukt og smak. Neste gang skal jeg faen meg ringe han Bjarte Tjøstheim, og så skal vi se om han er enig med deg, din skinke. Du trenger ikke det, Tjolt. Han er enig med meg. Vi er enige om dette alle sammen. Han er nok like enig med deg som Vigrids leder Tore Tvedt er enig i SVs innvandringspolitikk. Ja, gjør hva du vil, Tjolt. Du er faen meg mer søt enn Inge-Lise Rypdal og Maj-Britt Andersen til sammen. Jeg visste ikke at det gikk for å være så veldig søte. Da visste du vel ikke at sensomme jordbær, sukker, melis, vindgummi og honnikorn var søtt heller da? Du er faen med dommeren en brødbakemaskin, dommeren en bøtte med spy, en kommunal leilighet. The Dø, Over My Shoulders, fransk-finsk samarbeid der, altså, i radioresepsjonen på NRK P3. Så bra at de samarbeider også. Ja, det er mulig. Ja. Hvordan kom de i kontakt? Ja, det må ha vært på en bar i Paris eller noe, hvor finnene kanskje var på sikker. Skoletur. Ja, ja, men ingen, jeg tror ikke det er så mange franskmenn som drar på skoletur til Finland. Hvorfor ikke? Fordi det er ikke så gøy å dra til Finland. Nå skal du være grei mot dine finske naboer, Tore, og alt det de opplevde det siste, med altså, skyttetragedier og alt det grann der. Ja. Så vis litt medmenneskelighet. Nok en grunn til å ikke være en adoptivklasse fra Frankrike til Finland, faren for å bli henrettet i klasserommet. Det er en godt poeng, faktisk. De kan ha truffet hverandre på internett. Det går faktisk an. MySpace eller noe. MySpace går an. Ja. Kanskje det lenkes opp på noen måte der. Kanskje. Tore, du sitter klar med stavemiksen. Jeg gjør det. Det ser ut som meget mørk havregrøt. Ja, jeg synes det ser litt som syltetøy også, jeg. Litt som veldig mørkt... Plommesyltetøy, eller noe sånt? Ja, plommesyltetøy, ja. Det går an. Det er det kanskje ikke, eller? Det er... Jeg kan si så mye som at det er ikke plommesyltetøy, for da ville det bare vært en ingrediens, da kanskje noe sukker, men det gjelder ikke som en egen ingrediens. Men er det noe syltetøy i? Jeg vil ikke si noe mer, ja, om hva det er i miksen. Ingen kommentar, skal vi se. Ingen kommentar er riktig svar. Spennende. Next. Next, som Marit Larsen sier. Men du har også mikset sammen tre ingredienser fra alle ingrediensene er hentet her fra NRK, kan vi vel si. Alle ingrediensene her fra NRK, det er en fra byssa, en fra kiosken, og så er det en hemmelig, ikke magisk, jeg vil trekke tilbake magisk, for den er ikke så magisk, det er bare en ingrediens. Men det er ikke et sekret fra en eller annen ansatt her i NRK, altså fra en Dagsrevyen eller noe sånt? Overhovedet har ingenting med sekret å gjøre. Ok. Men det er en... Hvor har du fått tak i det, kan vi spørre? Hvor har du funnet den siste magiske, eller den halvmagiske ingrediensen? Jeg kan si at jeg har funnet den innenfor en radius av 20-25 meter av der vi sitter nå. Altså et kontorområde. Vi skal snart smake på blandingen. Jeg er veldig spent, så jeg gleder meg veldig. Og ja, du kan jo gjette på om det er Bjarte eller jeg som klarer å finne ut av hva som befinner seg i denne miksen. Ja, det kan du gjette på. Dette er P3. P3.
Radioresepsjonens stavmikser. Vi har helt, eller du har helt miksen opp i to små plastkrus, Tore, etter meg og etter Bjarte, og vi kan egentlig bare gå ut, vi. Skal du fortelle lytterne hva miksen inneholder? Det kan du gjøre. Ja, ja, da må vi bare vente litt grann. Sånn. Da kan jeg fortelle at miksen i dag, som da er hentet fra Byssa, kiosken og fra kontorområdet her, er meierienes eplejus. Det er kremtopper og forsiden av VG. Det er altså meierienes eplejus, den grønne varianten, dere kjenner den. Og så er det kremtopper, som jeg tror er fra Nidar, ganske gode, som man spiser i litt finere selskaper når man skal feire litt. Og så er det da forsiden av VG, dagens VG faktisk, med denne knivstikkingen som jeg tror var på forsiden. Det er nå altså mikset bort til det ugjenkjennelige. Ja! Da kommer de andre inn igjen. Og det er altså blitt en gråbrun masse. Det ser ut som mørk pappmasje eller diaré. Ja, faktisk. Ja, det... Ja. Det lukter veldig lite. Har du smakt på den selv, tror du? Jeg har ikke smakt på det selv, men jeg har smakt alle ingrediensene en gang tidligere. Mm. Jeg kan si... Jeg skal, det var ikke så dumt. Jeg tror jeg vet en ting. Var det godt? Det var ikke så dumt. Nei. Det var, jeg synes ikke det var så dritt. Nei. Det er ikke opp... Altså, hva folk... jeg tror også jeg vet hva det er. Ja. Mm-hmm. Det var veldig spennende det da. Da har dere en ingrediens hver. Det var en fra kantinen. Okay. En fra Byssa, en fra kiosken, og en fra de nærmeste 20 meter da, i radius. 20 meter, da? 20 meter, ja. Det er ikke så mye. Er det nærmere over, kanskje? Nei. Det vet jeg foglerne. Hva smaker det egentlig? Kan man sammenligne med noe? Det er noe som jeg mistenker ikke er en matvare. Du er inne på noe? Det er helt klart inne på noe. Og da må vi snakke om det magiske ingrediensene. For alle de andre er matvarer. Det er veldig rått. Jeg tror jeg er klar, jeg. Du har tre ingredienser. Bjarte, hvor mange har du kommet frem til så langt? Jeg har to. Ja, da mangler du en. Ta den tiden du trenger, du. Ikke ta den tiden du trenger. For du sa... Jeg må smake bitt litt til, unnskyld. Kan du si noe spennende mens du smaker? Nei. Du vet at det er veldig mange som er fans av denne posten. Jeg skjønner ikke helt hvorfor, men... Hvis jeg, hva gjør du nå? Spytter ut. Ja, riktig. Kan du gurgle det, eller er det mulig? Nei, drit i det. Kan du, Steiner, si hva du har... Du tror det er i stavmikser uke... Jeg aner ikke hvilken uke det er. Denne uken? Ja, jeg har lyst til å si en ting. Jeg har lyst til å si at det er banansjokolade. Ja vel. Det er appelsin. Mm. Og så er det papir/avis/magasin. Papir, avis, magasin. Og Bjarte? Jeg har skrevet roastbiff. Roastbiff? Ja, plommesyltetøy og... Jeg sa at det ikke var plommesyltetøy. Ok. Ja, da har du dritt rett. Det er greit. Det er greit. Det er bra det. Dopapir. Dopapir. Da har vi en vinner. Og vinneren er Steinar. Nei! Yes! De riktige ingrediensene er meierienes eplejus. Det er greit. Det er ikke riktig. Det er riktig. Ja. Og så er det kremtopper, som jeg tror er fra Nidar, denne litt finere sjokoladen. Ja. Og den magiske ingrediensen er forsiden av VG. Ja, og det er avismagasin. Ja, du nevnte avis, og derfor får du den seieren i dag. Jeg var overbevist om at det var dopapir, men det ser jeg ikke. Den får jeg for så lenge den har vunnet. Av VG, altså. Derfor er det dagsaktuelle, ikke sant? Nå faller alle brikkene på plass. Ja, det er dagsaktuelle! Ja, alle brikkene faller på plass, Tore! Da er det altså du som skal få lov til å skyte den gamle, like gammelen, eller gallionsfiguren, som vi også kaller deg, Bjørte. Ja, jeg gruer meg, for jeg frykter en liten hevn, fordi forrige gang så skjøyte jeg Tore. Jeg skjøyte han ganske kraftig. Du fikk skryt av lytterne for å ha endelig gitt en skikkelig bygge. Ja, så da er vi ferdig med det. Da trenger vi ikke gi noen skikkelig bygge. Gi deg en skikkelig bygge. Landsbymodus eller family, som også heter. Gled dere til det. Dette her er... Ja. Dette er radioresepsjonen. Du hører på radioresepsjonen på P3.
Det var altså Noah and the Whale sammen med Laura Marling. Five Years Time i radioresepsjonen på NRK P3. Vi nærmer oss slutten og tar for gitt at du har hatt en lettbeint formiddag sammen med oss fra klokka 10 og frem til nå. Lettbeintheten fortsetter på mange måter utover dagen på P3 med Kenneth Torkil. Drillpikkene, Kompani Krutsen, Osmanden. Osmanden, da begynner det å bli litt tungbeint igjen. Ja, det blir tyngre. Det blir litt tyngre. Og Musikkmisjonen, heter det Lydverket nå? Lydverket, tenk på Rocksrevyen, Tore. Jeg blander med Rocksrevyen, ja. Det er også ganske tungbeint, ja. Men det er jævlig interessant. Ja, men det handler om musikk, da. Det gjør det. Og sånn fortsetter det. Hør på P3 hele tiden, og hør oss igjen i morgen. Da er det radioresepsjons one-liner-spalte og singer-songwriter. Så det er bare å glede seg. Jeg skal altså det. Da ta en liten hevn mot lårene til Bjarte. Jeg skal skyte han med hemmelig eller yrkesskolen. Er det mulig? Kan jeg ta et bilde av deg nå, Bjarte? Hvis du står og skammer deg inn i vår... nå ser du liten ut. Nå smelter det. Sånn, jeg tar et bilde av deg. Å, fy faen! Det var ekstra. Du vet at han men det, kroppen hans er gammel, ikke sant? Du vet at det der leger seg ikke før om et halvt år. Nei, men han får jo sånn fortjent da når det var jo samme type bygge. Det var døft da, Store. Du hoppet også og fikk litt på forskjellige bøy. Den der lang byggekulturen nå gir vi oss med det. Det er litt korte bursts hele tiden. Men jeg tror alltid at de skal klare å få alt på ett lår, men så skjer jo det at du hopper og da får du på baksiden av det låret bak der igjen, og der svirer det sinnssykt. Det gjør jævla vondt, altså. Ja, det var radioresepsjonen for i dag. Jeg synes jeg får så vondt av deg, Bjørte. Ja, men det går greit, Steina. Ikke tenk på det, det går over nå. Okay. Vi kommer i morgen nå, ikke sant? Ja, jeg kommer i morgen. Ja, vi klapper for deg, Bjørte. Tusen takk. Vi klapper for også for dere som har hørt på i dag. Dette her er Billy Idol med Rebel Yell. Last ned podcasten og gå inn på nettsidene våre. Og ja, dette finner dere ut av selv på internett. Ha det bra! Radioresepsjonen. Skal det hele tatt, det er jo resepsjonen stedet. På P3.